Altså, hvis det ikke blir noe av drikken her, så er det uansett en helt fantastisk vlogg om Jonas umulige reise til contentet han vil lage. Hei. Jeg holder på å forberede meg til en video jeg skal få lov til å lage nå. Vi tenkte kanskje at det kunne være en fin mulighet til å starte prosessen litt tidligere og filme litt grann nå, fordi det som er spesielt med denne ideen jeg har, er at det er en av mange ideer jeg har kommet opp med selv, som resten av redaksjonen ikke nødvendigvis er så veldig positivt innstilt til. Jeg kan ta dere med over hit litt grann. Jeg så masse Jackass da jeg var liten, og det her var en av mine personlige favoritter, som er liksom melke-challengen deres, hvor de skal drikke 4 liter melk hver. En hvit melk, en brun melk og en rosa melk. Og det var rett og slett alt jeg ville gjøre. Jeg ville bare gjøre det. Men det resulterer jo i veldig stor grad i liksom mye spying og sånne ting. Noen er mer redd for enn andre. Jeg har ikke sett noen gjøre det på veldig lang tid, og jeg har lyst til å prøve det selv. Jeg synes det er gøy å teste om det går, hvem som klarer det fortest, etc., etc. Og ingen andre i redaksjonen er egentlig noe særlig innstilt på å gjøre det med meg. Men nå har jeg klart å overtale redaksjonen, så Henrik Hildre er med. Han skal få drikke havremelk fordi han er veganer. Og så har også Farley blitt overtalt til å være med. Så nå driver jeg fasiliterer og ordner for denne videoen vi skal lage. Og jeg må bare prøve å gjøre det så koselig som overhovedet mulig for dem, sånn at jeg kan gjøre flere av mine ideer da. For nå har jeg liksom endelig fått det med, og jeg må få lov til å komme noen ideer også. Fysøren! Jeg gleder meg, ass. Åh, det sjokolademelk også. Ja, jordbærmelk. Dette her jo ikke bra, Jonas. Lukt oppi her, Martha. Nå kan du angre på at du ikke skal være med. Ja, men jeg ikke så fan av okay. Jordbær. Vis meg sjokolade, så kommer jeg ikke til å angre. Ok, lukt oppi her da, Martha. Angre. Sjefen vår, ut av shot, ringer en lege for å finne ut om dette er en god idé. Jeg tror ikke det er farlig. Jeg kan jo bare spy. Du kan få kalsiumoverdose, står det på nett. Kalsiumoverdose? Giftinformasjonssentralen. Har du prøvd å ringe de? De er de beste å ringe til, når de gjør alle sånne ting. Det er de du ringer som er sånn, oi faen, datteren min har drukket kull. Hva gjør jeg? Datteren min har spist et hugormbol. Det likte du, Thomas. Dette kommer til å gå, men av forsikringsmessige årsaker så kan du ikke dø, og det er NRKs feil, tipper jeg bare er greia. Ja, det tipper jeg. Vi skal gjøre et TV-opptak nå, hvor alle tre skal drikke 4 liter melk. Jeg lurer på hvor farlig er det for kroppen. 4 liter melk? Ja. Ja, skal vi se. Vi har så mye helsepelser på. Så er det voksne personer? Det er voksne personer, ja. Det er havremelk, sjokomelk og jordbærmelk, hvor de skal prøve. Ok. Drikke hver sin smak. Ja, nei, jeg finner ikke mye informasjon om sånn forgiftningsfare rundt det da, men jeg kan høre om noen andre har vært borti det. Ja. Bare hold linja litt. Vi må sjekke det opp. Det kan hende at vi ikke kan gjøre det. Ja, jeg skjønner det. Jeg er spent på hva han sier igjen da. Ja, jo. Er det noe du skulle ønske at du bare lagde YouTube-videoer alene på rommet ditt og kunne drikke 4 liter melk hvis du ville? Ja, men... Og ikke var her. Men samtidig så er jeg jo glad hvis jeg hadde endt opp med å drikke 4 liter melk på rommet mitt og dødd av kalsiumforgiftning. Så hadde... Det er jo... Altså, jeg skjønner at helse, miljø og sikkerhet er viktig og riktig. Her, nå har jeg forhørt meg med andre her, så dette her er ikke trygt. Hæ? Så det bør man ikke gjøre. Fordi hele videoen er basert på at Jackass gjorde det en gang tilbake i 2003. Hadde en sånn konkurranse. Mm. Og der blir det jo veldig mye spying, så det kommer jo opp igjen på en måte. Man klarer vel ikke å holde nede så mye væske, er jo min tanke da. Altså, vi har jo ikke mye kasus på dette, men jeg har forhørt med det vi har av kasus. Det tyder på at man kan få elektrolytforstyrrelser av det. Oi. Det blir stor væskevolum, og mye buksmerter, altså magesmerter kan man få. Så dette her kan ikke anses å være trygt. Så det, når man kan unngå det, så skal man jo gjøre det da. Ok. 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 Ha det. Hva sier du, Kristian? Det var trist. Jeg gleder meg til spying.
Det var i smilemodus da jeg snakket med fyren, men det var fordi jeg tenkte sånn, jeg kan ha spy det opp, det ikke noe problem. Men nå har det sagt at det ikke trygt, så da kan jeg ikke gjøre det. Dette blir en dritgøy video. Så bra at du synes det, Martha. Gud bedras, forbanna helvete. Så han anbefalte det ikke. Nei. Så nå har vi 12 liter melk, pluss 8 liter vanlig melk oppe. Fordi Thomas kjøpte først vanlig melk i stedet for jordbærmelk og sjokomelk. Så jeg bare begynner å drikke og nippe litt her og der nå. Så plutselig jeg drikker 4 liter. Nei, men da, Jonas. Nei, men vent. Men jeg kan jo drikke. Jeg kommer jo ikke til 4 liter på en slurk, Henrik. Vi sitter rett utenfor et kontor. Ja, det sant. Det så godt. Det så godt. Ja, men det godt. Du kan si det godt, kanskje. Det godt herfra til hit. Og så det kjipt her. Og så det vondt der. Og så dør du. Nei. Det var en god idé, Jonas. Eller jeg vet ikke om jeg kan si det, men det var gøy det. Skal du ta deg et shot? Hva er det du driver med for noe? Ta meg et shot. Nei, kom igjen da. Det går aldri bra. En tinne for landet. Giftcentralen. Det farlig. Elektrolyttforstyrrelser. Kalsiumoverdose. Det kan ikke på noen som helst måte anbefale oss å gjøre det. Ok, men da snakkes vi. Skal vi gjøre det, eller hva? Altså, Jonas prøver jo. Jonas sitter jo her og knar. Som Jonas knar. Du kjøper Jonas. Og slurper i meg. Det ikke noen måte vi kan gjøre det her på. Nei. Det sånn at vi ikke får lov til å gjøre det, eller? Altså, det finnes jo, det jo noen over oss som har et ansvar for å holde oss i livet. Ja. Ja, og men hvor de nå? Hvor de nå, tenker du? Men vi hadde ikke dødd av det, men... Det var det ingen som var greft av. Men han sa at det var en ungdomsgjeng som hadde hatt en melkedrikkekonkurranse, hvor de drakk 2,5 liter melk hver, og alle hadde fått alvorlige magesmerter. Ok, ja, men magesmerter, det har jeg jo hele tiden. Ja, hver dag. Jeg har vondt i hjertet, magen og hodet hver dag, fordi jeg ikke får gi det ideen min. Det her var bedre energi med en gang ferdig. Det digg, da. Det jo kjempegodt. Jeg kjenner jeg vondt i magen nå, faktisk. Ja. Det var gøy hvis du bare drakk hele nå. Og du døde. For en clusterfuck. Det en klassefolk, og du har ikke engang filmet de to ukene du brukte på å prøve å få med deg gikk. Jeg tror, altså, min mage tåler å drikke 4 liter melk. Nei, du har vondt i magen nå! Jeg har vondt i magen nå, men min mage er større, jeg er en lengre mann, det er plass til mer melk inni kroppen min. Jonas, ikke drikk mer! Du sutterer så høyt, altså, på kontoret. Ble det ikke noe video? Nei, det jo farlig. Ja. Og det kommer jeg sikkert. Hvorfor er det masse vann oppi der? Hva faen? Å, herregud. Jeg orker ikke det videoen her, da. Ok, nå har det gått noen dager siden siste gang vi filmet noe til denne lille historien her. Og jeg veldig skuffet. Fordi dette ble ikke noe av. Det var et problem med HMS, helse, miljø og sikkerhet. Og da kan vi ikke gjøre dette. Og det kjipt. Så du kan si det 1-0 til byråkratiet over meg og mine videoer. Men vi har all denne melken her, som vi naturlig nok ikke vil kaste. Så vi tenkte vi kan se om vi kan få noe ut av det her. Og min plan er da som følger. Vi lager en del musikk i 4. etasje. På et eller annet tidspunkt kommer vi sikkert til å ha bruk for noen ironisk sexy shots av melk og andre ting som renner nedover en kropp. Så vi går i dusjen, og så tar vi og heller det over oss. Jeg ser nå, fordi jeg satte melka ut til å varme seg i sted, ser jeg nå at dette havremelket, det kan ikke være bra. Det bare å sæla på. Ser du rumpesprekken din da? Ja, litt. Den er for kort, den genseren her. Den ble så stor i det siste. Nå må jeg bare switche opp til slow motion, og så må jeg bare ta alt fort, fordi det var helt forferdelig greia der. Don't
jeg føler på en måte at det noe feil med meg som menneske. Men det her veldig gøy. Skjønner du, det her er grunnlag for alle ideene mine. Man gjør disse absurde, rare tingene, og så får man bare en sånn glede inn i kroppen av det. Egentlig så ville jeg jo at den første videoen vi skulle publisere i 4. etasje var en video hvor vi samlet inn tiss fra de største profilene i underholdningsavdelingen, for så plassere de opp på rekke, og så en konkurranse og se hvem som kunne smake seg frem til hvem sin urin som var hvem sin, da. Og det var på en måte den første ideen jeg fikk nei på. Håper dette blir en video. Håper dere likte den hvis det blir en video. Skriv i kommentarfeltet under om dere har lyst på mer sånn bakom-vlogger, sånn prosessaktige vlogger. Ha det!